Thomas Nordvoll, i dag har du vært på Sortland og besøkt to spennende bedrifter. Kan du fortelle litt mer om det? Ja, nå er vi jo ute på Holmøy, som driver å bygge nytt her, nytt fantastisk flotte kontor- og produksjonslokaler. Og de driver med trålere, de driver med oppdrett, det er helt enkelt å drive de med sjømat. I tillegg har jeg vært og besøkt Kalanus, som kanskje skal etablere seg i samme område her. De driver jo på med rødåte, altså virkelig sånn noen super videreforedling ut av marine råstoff. Og det som er så spennende med de bedriftene her som ligger i Sortland, som ligger i Vesterålen, det er at man faktisk er i ferd med å få et slags kløster som jobber med marinindustri. Og det er jo dette som er utfordringen vår. Det er hvordan skal vi greie å ta råstoffene våre videre. Vi er stor på fiskeri, vi er stor på oppdrett. Det vi må jobbe med nå er å se hvordan skal vi klatre i verdikjeden. Hvordan skal vi skape de spennende, fremtidsrette arbeidsplassene basert på det fantastiske råstoffet som er her. Og da er dette to bedrifter som står som fantastiske representanter for nettopp det.